3, 2, 1. Så i oppgave 3-4 så skal vi bruke topunktsformelen til å tegne opp to linjer i planet. Vi har da gitt to funksjoner, f av x og g av x. Og det er begge linjer, og vi har fått oppgitt to punkter på xy-planet. Så for å regne ut f av x, så bruker vi topunktsformelen. Så f av x er da lik. Jo, da tar vi y-verdien, altså y2 minus y1, deler på x2 minus x1. Da regner vi ut stigningstallet. Så skal vi da gange med x minus x1 pluss y1. Dette er da topunktsformelen. Så nå er det bare å sette inn. Her er jo da x1, y1. Her er x2, y2. Da får vi y2 er 5. y1 er 3. x2 er 2. Og x1 er 0. Ganger vi med x minus x1, som er 0. Pluss y, pluss y1, som er 3. 5 minus 3 er 2, delt på 2 er 1. Så hele denne her er 1. Så det blir 1 ganger x minus 0, men minus 0 forsvinner. Og y1 her var 3. Pluss 3. Så da får vi at det er x pluss 3. Så f av x er x pluss 3. G av x regner ut samme, men nå med de to punktene her. Y2 minus Y1, delt på X2 minus X1. X minus X1 pluss Y1 er lik hva? Y2 er minus 1. Minus 1. X2 er 0. X1 er minus 2, så det blir minus minus 2. Gange med x. X1 er minus 2, så det blir pluss 2. Og y2 er minus 1. Sånn. Dette blir pluss 2, dette blir minus 2, så det blir minus 1, så det blir minus x. Det blir minus 1 altså, gange med x pluss 2, minus 1. Da får de bruke pilmetoden, så det blir minus x. Minus 2. Minus 1. Tre, to, en, kjør. Så skal vi da regne ut g av x.
Og igjen så er det da topunktsformelen, for vi har oppgitt to punkter, x 2 minus x1 her, x minus x1 pluss y1. Det blir det. Y2 er minus 1, y1 er 1, det blir minus 1 der, x2 er 0, minus x1, som er minus minus da, sånn, minus minus der, gange med x minus x1, men x1 er minus 2, så det blir pluss 2 her. Og y1 er 1. Så det blir pluss 1. Det blir lik. Minus minus, det blir minus 2. Minus minus 2, det blir pluss 2, så det blir minus 1. Gange med x pluss 2. Pluss 1. Det blir lik. Bruker pyl-metoden. Minus 1 gange x, det er minus x. Minus 2. Pluss 1. Det blir minus 1. Så her fant vi at g av x er lik minus x minus 1, og f av x er lik x pluss 3. Skal vi da lage verditabeller og plotte? Så hvis vi har nå x her, så har vi f av x her. Vi har jo allerede to punkter, så vi har jo... Men jeg kan jo regne ut noen punkter til, for eksempel minus 2. Nå ser du da f av x er jo x pluss 3, så det blir minus 2 pluss 3, så det blir 1. Minus 1 pluss 3 er 2. 0 var som før 3. 1 blir 1 pluss 3 er da 4. Og 2 er 5. Da har vi funnet noen punkter her. Tilsvarende for g av x. Velger bare vilkårlig. Men jeg velger nå bare de samme punktene. Minus 2, minus 1, 0, 1 og 2. Når x er minus 2, så blir det minus minus. Det blir pluss 2, minus 1. Nå ser jeg altså på g av x her. Så det blir da pluss 1. Det visste vi, for vi hadde det punktet. Minus minus, det blir pluss 1. Minus 1, det blir 0. 0 er minus 1. Det hadde vi allerede fra før. 1 minus minus, det blir... Eller minus 1 minus 1, det blir minus 2. Og minus 2 minus 1, det blir minus 3. Nå kan vi da tegne opp disse punktene her, og nå ser dere at de har... Y-en går fra minus 3 til 5. Så jeg må ha i hvert fall... Jeg må ha 5 oppover. 1, 2, 3, 4, 5. Og så må jeg i hvert fall ha minus 3 nedover. Minus 1, minus 2, minus 3, minus 4 for eksempel. Dette er da y. Dette er x, x-en. X-en, så ser jeg, største x-en jeg har er 2 og minus 2. Så jeg kan jo ta minus 1 der, minus 2 der. 1 der, 2 der. Ok? Legg merke til at skalene på x- og y-aksen har ikke nødt til å være like lange. Sånn at en enhet langs y-aksen er ikke like lang som en enhet langs x-aksen. Det har ingenting å si. Skal vi tegne opp punktene? Minus 2, 1. Det er der. Minus 1, det blir 2. Null er 3. Da kan jeg bruke en annen farge her nå. Sånn. Da har vi egentlig nok til å tegne opp punktet her, men 1 og 4 og 2 og 5. Så får vi noe av sånn som det her. Den linja der. Så det er f av x. Er lik x pluss 3. Det stemmer jo, fordi at den skjer, vi vet jo det, at den skjer x-aksen i punktet, y-aksen i punktet 3,
og har stigningstall 1. Hvis vi nå skal tegne opp g av x, så kan vi ta en annen farge. Minus 2 er også 1, så det er der. Minus 1 er 0, det er der. 0 er minus 1. 1 er minus 2. Og 2 er minus 3. Sånn. Nå skal vi da, vi har jo allerede funnet skjæringspunktet, det er jo minus 2, 1, det ser vi jo. Men vi skal vise, finne det ved regning. Vi vet at ved grafisk at skjæringspunktet er minus 2, 1. Minus 2, 1. Vi har lest av på grafen her. Minus 2, 1. Ved regning da vet vi at skjæringspunktet, da må f av x være lik g av x i skjæringspunktet. Sånn. Det var det sånn vi skrev det når vi skrev at y er lik y, men nå er det to funksjoner, så da er det to f av x og g av x skal være lik i skjæringspunktet. Da skriver vi opp ligningen for f av x her, det er x pluss 3. Det skal være lik minus x minus 1. Putte den over dit og den over dit. Da blir det x pluss x da, er lik minus 1 minus 3. Dette blir 2x, er da lik minus 4. Som gjør at x er lik minus 4 deler på 2, som er lik minus 2. Yes, da fant vi jo x-verdien ved regning. Til slutt så kan vi sett inn x er lik minus 2 for å finne f av x og g av x. Så den er jo felles. Så f av minus 2 er lik f er lik g av minus 2 er lik. Sett inn i en av dem. For eksempel x pluss 3, så blir det minus 2 pluss 3, som er da lik 1. Med andre ord, skjæringspunktet er fremdeles minus 2, 1. Så i oppgave 3-4 så skal vi bruke topunktsformelen til å tegne opp to linjer i planet. Vi har da gitt to funksjoner, f av x og g av x, og det er begge linjer, og vi har fått oppgitt to punkter på xy-planet. Så for å regne ut f av x så bruker vi topunktsformelen. Så f av x er da lik? Jo, da tar vi y-verdiene, altså y2 minus y1, deler på x2 minus x1. Da regner vi ut stigningstallet. Så skal vi da gange med x minus x1 pluss y1. Dette er da topunktsformelen. Så nå er det bare å sette inn. Her er jo da x1, y1, her er x2, y2. Da får vi y2 er 5, y1 er 3, x2 er 2, og x1 er 0. Ganger vi med x minus x1, som er 0, pluss y1, som er 3. 5 minus 3 er 2, delt på 2 er 1. Så hele denne her er 1. Så det blir 1 ganger x minus 0, men minus 0 forsvinner. Og y1 her
Var det 3? Pluss 3. Så da får vi at det er x pluss 3. Så f av x er x pluss 3. Så skal vi da regne ut g av x. Og igjen så er det da topunktsformel, for vi har oppgitt to punkter. X 2 minus x1 her. X minus x1 pluss y1. Det blir det. Y2 er minus 1. Y1 er 1. Det blir minus 1 der. X2 er 0. Minus x1, som blir minus minus da. Sånn, minus minus der. Gang med x minus x1. Men x1 er minus 2. Så det blir pluss 2 her. Og y1 er 1. Så det blir pluss 1. Det blir lik. Minus minus, det blir minus 2. Minus minus 2, det blir pluss 2, så det blir minus 1. Gange med x pluss 2. Pluss 1. Det blir lik. Bruker pylmetoden. Minus 1 gange x, det er minus x. Minus 2. Pluss 1. Det blir minus 1. Så her fant vi at g av x er lik minus x minus 1, og f av x er lik x pluss 3. Skal vi da lage verditabeller og plotte? Så hvis vi har nå x her, så har vi f av x her. Vi har jo allerede to punkter, så vi har jo, men jeg kan jo regne ut noen punkter til, for eksempel minus 2. Nå ser du da f av x er jo x pluss 3, så det blir minus 2 pluss 3, så det blir 1. Minus 1 pluss 3 er 2. 0 var som før 3. 1 blir 1 pluss 3 er da 4. Og 2 er 5. Da har vi funnet noen punkter her. Tilsvarende for g av x. Velger bare vilkårlig. Men jeg velger nå bare de samme punktene. Minus 2, minus 1, 0, 1 og 2. Når x er minus 2, så blir det minus minus. Det blir pluss 2, minus 1. Nå ser jeg altså på g av x her. Så det blir da pluss 1. Det visste vi, for vi hadde det punktet. Minus minus, det blir pluss 1. Minus 1, det blir 0. 0 er minus 1. Det hadde vi allerede fra før. 1 minus minus, det blir eller minus 1, minus 1, det blir minus 2. Og minus 2, minus 1, det blir minus 3. Nå kan vi da tegne opp disse punktene her, og nå ser jeg det at jeg har y-en går fra minus 3 til 5. Så jeg må ha i hvert fall jeg må ha 5 oppover. 1, 2, 3, 4, 5. Og så må jeg i hvert fall ha minus 3 nedover. Minus 1, minus 2, minus 3, minus 4 for eksempel. Dette er da y. Dette er x, x-en. X-en, så ser jeg, største x-en jeg har er 2 og minus 2. Så jeg kan jo ta minus 1 der, minus 2 der, 1 der, 2 der. Ok? Legg merke til at skalene på x- og y-aksen har ikke nødt til å være like lange. Sånn at en enhet langs y-aksen er ikke like lang som en enhet langs x-aksen. Det har ingenting å si. Skal vi tegne opp punktene? Minus 2, 1. Det er der. Minus 1, det blir 2. Null er 3. Da kan jeg bruke en annen farge her nå. Sånn. Da har vi egentlig nok til å tegne opp punktet her, men 1 og 4 og 2 og 5. Så får vi noe av alle sånt her. Den linja der.
Så det er f av x. Er lik x pluss 3. Det stemmer jo, fordi at den skjer, vi vet jo det, at den skjer x-aksen i punktet, y-aksen i punktet 3, og har stigningstall 1. Hvis vi nå skal tegne opp g av x, kan vi ta en annen farge. Minus 2 er også 1, så det er der. Minus 1 er 0, det er der. 0 er minus 1. 1 er minus 2. Og 2 er minus 3. Nå skal vi da, vi har jo allerede funnet skjæringspunktet, det er jo minus 2, 1, det ser vi jo. Men vi skal vise, finne det ved regning. Vi vet at ved grafisk at skjæringspunktet er minus 2, 1. Minus 2, 1. Vi har lest av på grafen her. Minus 2, 1. Ved regning da vet vi at skjæringspunktet, da må f av x være lik g av x i skjæringspunktet. Sånn. Det var det sånn vi skrev det når vi skrev at y er lik y, men nå er det to funksjoner, så da er det to f av x og g av x skal være lik i skjæringspunktet. Da skriver vi opp ligningen for f av x her, det er x pluss 3. Det skal være lik minus x minus 1. Putter den over dit og den over dit. Da blir det x pluss x da, er lik minus 1 minus 3. Dette blir 2x, er da lik minus 4. Som gjør at x er lik minus 4 deler på 2, som er lik minus 2. Yes, da fant vi jo x-verdien ved regning. Til slutt så kan vi sett inn x er lik minus 2 for å finne f av x og g av x. Så den er jo felles. Så f av minus 2 er lik f er lik g av minus 2 er lik. Sett inn i en av dem. For eksempel x pluss 3, så blir det minus 2 pluss 3, som er da lik 1. Med andre ord, skjæringspunktet er fremdeles minus 2, 1.